Hei, og velkommen til Lokalt Fortalt, en podcast om nyere lokalhistorie fra Bergen. I dag fortsetter vår ferd på det spennende og historiespekkede Nordåsvannet. Og for å nevne litt av det vi oppdager og utforsker, så kan vi si at det blir både kaninprat, dødehavstemning, fiskelykke og ulykke, fabrikkhistorie, og til og med og av alle ting for Phil Collins sin plass i solen. Og noen badeglade sogninger. I Lokalt Fortalt kan det meste skje altså. Verter er som vanlig Ståle Befring og jeg, Markus Scholz. Denne podcasten er støttet av Bergen kommune og sponset av Rema 1000 Fjøsanger og Dovøy og Foss Musikk. Så nå er vi på vei utover forbi Konsulbukten. Vi kan snakke litt om fisk, jeg da. Så har vi det så fisken i vannet. Makrell fra august til januar, lyr og torsk hele året. Ja. Mye sei og småsei på ettersommeren. Stor hvitting er populært blant isfiskere. Du vet sikkert om alle disse fiskeslagene her, du? Ja, selvfølgelig, det gjør jeg. Men hvitting på isen her har jeg aldri hverken sett eller hørt om. Nei. Men når det står der, så er det helt sikkert tilfelle. Men jeg har jo heller... Jeg har jo til gode å se noen som fisker på isen her. Da, ja, sant. Og det er jo ikke, det har ikke vært skikkelig is her på siden jeg vokste opp omtrent. Nei. Og så er det sild ved påsketider. Ja. Og brisling later til å oppholde seg i Nordåsvannet hele året, står det. Ja. Han, karen vi traff inne på bryggen før vi satt oss i båten, han skulle jo ut og fiske. Ja. Så sier han, hva er det du får mest ut av da? Så sier han, det er mest lyr. Ja, nettopp. Da er vi kommet til Kaninholmen, vel? Da er vi til Kaninholmen, ja. Og så, der var det jo litt sånn, vi søkte jo litt vi etter hva dette navnet Kaninholmen fra. Det er en liten holme rett utenfor, vi kaller dette Paradisbukten, da. Det som ligger inn mot motorveien her. Det er jo litt trist med all denne motorveilyden akkurat nå når vi er i idyllmodus her. Men, I utgangspunkt så ville jo jeg tenkt Kaninholmen. Hvorfor kalles det det? Jo, da er det jo noen som har sortet ut noen kaniner, og så har de vært der ute. Men så viser det seg det at de skal ha det til at det er noe helt annet. Folk har oppført seg som kaniner der, kanskje. Nei, det var noe med spekulasjon. Men nei, det kan godt være. Noen satt ut noen kaniner der, og de blir jo fort flere, så kanskje de... Men de kommer jo seg ingen vei. De kommer seg ingen vei. På et eller annet tidspunkt så vil de vel dø ut. Men, ja, og så har de jo ikke tilgang på vann heller, selvfølgelig. Nei, eller nei, drikke. Det er også sant. Ja. Da kan jeg jo fortelle deg en liten historie angående Kaninholmen. Ja. Og det er at vi skulle ta familien med oss ut og grille her i Nordåsen. Og så hadde vi ikke tilgang på noe annet enn en gummibåt med en elmotor. Og det er jo ikke solide saker, så... Så vi tenkte det at vi må finne en øy som ligger i nærheten. Så vi satt båten ut her, og så tok vi den over til Kaninholmen. Og det var ikke veldig idyllisk, altså. Motordur, fugledrit og mye greier. Men vi grillte og badet da. Ja. Så vi fikk jo noe ut av dagen. Satt dere et mål, ja. Ja. Og det ble gjennomført, men det var ikke den mest charmerende turen. Nei. Så det er ikke noe du... Det er ikke å anbefale. Nei. Absolutt ikke. Så heller en tur til Marmorøyene, der vi faktisk har... lagt til rette for det. Jeg vil tro det er populært der ute. Og nå ror vi forbi marinaen her ved siden av Kaninholmen, rett nedenfor motorveien, og er på vei inn da til Dødehavet. Ja, det blir spennende det også. Da er vi altså på vei inn til Dødehavet. Gjennom tunnel. Det er jo litt sånn gråtaktig. Uten vind, hvem kan ro uten ålar? Hvem kan skiljas fra vennen sin uten at fella tårer? Og så kan man da spekulere i hvorfor det kalles Dødehavet. Det er vel ikke så vanskelig å tenke seg til når vi er inne og ser. For det er ikke mye liv her, altså. Det vil si, jeg leste om en som hadde fanget ål i ålerusa her inne. Og hvis ikke du tok de ganske kjapt opp, så døde de. Og det tyder vel på litt sirkulasjon i vannet. Men en ting vi må ha i tankene, vi kan ikke være inne for lenge, for hvis det fjerer nå, så kommer vi oss ikke ut igjen.
Men det, nå er det vel fjerde, ikke det da? Jo, jeg vil tro det. Vil du bade her, Markus? Ikke frivillig. Nei. Dødehavet, ja. Nå tenkte vi kjøre inn på P-dekk. Ja. Og inn der, det er ganske charmerende. Der er charmerende. Der har du vært før der, kanskje? Der har jeg stått og fisket. Nettopp. Ja. Men har også vært igjennom der med kajak. Vi har jo tatt hele Nordåsen med kajak. Det er jo et paradis for kajaking. Ja. Det er det. Er det sånn havkajak da, eller? Ja. Ja. Og du trenger jo ikke havkajak her, selvfølgelig, men det er noe det vi har. Så det funker veldig bra. Ute på sånn cirka midt mellom der som du ser der ute. Ja. Ja, det er jo veldig vanskelig for de som hører på podcasten. I hvert fall. Ute mot havet. Ut mot havet. Ut mot havet. Ut på det store åpne her ute mellom Marmøyen og fastlandet der. Ja. Da var vi på kanotur. Vi er tre gutter boys på midten av 80-tallet og koste oss og musikk og tjo og hei og... Så var det noe eller annet som skjedde, så vi måtte jo reise oss et par mann i kanoen og gjøre et eller annet greier, og plutselig så gikk jo den rundt. Akkurat. Tjo og hei. Ja. Vi havnet i vannet, alle mann, du og jeg og vi to. Og kanoen hadde bare ett sånn luftekammer. Oi. I ene enden. Så den sank jo den også, og bare den lille tuppen sto opp igjen på midten. Ufta. Og der lå vi jo kavet midt ut på der. Shit. Det var faktisk ikke, det var en ganske traumatisk opplevelse. Ja, det for det, du hadde jo klær, selv om det var sommer og sånn, så hadde vi jo t-skjorter og shorts og sko og sånn på oss. Så det var litt sånn, så vi kom oss, vi måtte svømme inn til, det var ikke fastlandet, det var inn til en øy, eller i hvert fall, ja, det var en øy da. Og så Shit. Kom det en roer fra Fana Roklubb. Ja. Og spurte om det gikk bra med oss og sånn, og så sa vi som sant var, og så rodde han inn til fastlandet, og så kom de og hentet oss med robåt, og fikk oss inn på fastlandet, og så disse, fikk de med kanoen, fordi at han lå duppet i toppen av vannet, sånn, fordi det var ett sånn luftekammer igjen. Ja. Jeg husker jo at jeg hadde tenkt å åpne og se hva som var inne i det der luftekammeret, når jeg satt i den enden, og jeg husker jo at, nei, det var jo bra at jeg ikke gjorde det, for da hadde kanoen lagt på bunnen. Ja, riktig. Men alt av kassettspiller og alt vi hadde med oss, sånn, gikk jo til bånds. Men hadde dere redningsvest? Nei. Nei. Så der var det, og jeg husker den følelsen av å svømme på en måte for livet. Ja. Eller, ja. Det var litt, for du får jo panikk. Plutselig havner du vann uten at du vet om det, sant? Selvfølgelig. Så får du en eller annen dårlig følelse i kroppen. Ja. Det gikk bra da, men jeg har hatt, etter det her, jeg kjenner på et sånn åpne farvann. Det er jeg ikke så glad i. Nei. Nei, du får jo en smak av realiteten. Altså hva som skjer når du faktisk er så uheldig, sant? Ja. Så nå er vi inne i, på en måte, Hopsbukten nå da. Ja. Og der er det jo, så har vi P-dekken her borte. Og det er jo et yndet sted for fiskere, har jeg skjønt. Ja, en foss her, sant? Ja. Og den fossen har jo forbindelse med, apropos Marmorøyene som vi snakket om, det er jo en grunn til at det heter Marmorøyene. Men det er jo steinsorten der. Og her hadde de... tok de den inn her, og så sagde de den opp her på, ja. I den fossen her, så hadde de sånne sager. Forstår det sånn at det er en ganske eksklusiv marmor? Ja. Eller spesiell i hvert fall. Den er blant annet brukt i Ludvig Holbergs, på graven til Ludvig Holberg, utenfor København. Der er det brukt marmor fra Marmorøyene. Det er jo stilig. Ja, og andre sted. Men steder. Men det kan vi komme mer tilbake til når vi skal ut og snakke med marmorguttene og fortelle litt om selve Marmorøyene. Og så er det jo, men det kan vi si nå også, og det er jo at det går en sånn åre. Marmorøyene er en ting, men så går det opp Krossdalen mellom Storetveit og Paradis, eller Paradis og Storetveit siden vi er på denne siden av. Ja. Der. Så du kan se tydelig sånn marmoråre opp bak Paradis. Ja, tøft. Der kunne vi kanskje gått opp en dag og sett litt på det. Stilig, og så er det en sånn plakett oppe med Brennhaugen, på vei over fra Brennhaugen og ned mot Storetveitveien. Ja. Der er det en sånn plakett, og der er det sånne hull inn i veggen, eller inn i bergveggen og i fjellveggen. Og der står det om, ja. Litt om hvordan det er kommet og sånn. Så det er jo tøft. Spennende. Hva du vet, Markus?
Ja, eller ja. Hva internettet vet. Eller nei, jeg har vært på tur der og lurte på en gang, hva var det plakettet jeg aldri sett før? Og så leste jeg om det, og så jeg har jo trodd at den marmor altså åren, eller hva man skal kalle den marmorstripen opp igjennom, at den også gikk opp igjennom mot løvstakken. Fordi at jeg har sett opp der, der er det noen sånne felter med hvit stein som ser ut som marmor. Ja, ok, at det har en connection til... Ja, jeg tenkte at jeg ja. Kanskje hadde det sammenheng, men jeg har ikke lest, akkurat det jeg har ikke lest, altså, det står ikke noe sted. Jeg er ikke sikker at noen har fanget opp en gang. Kanskje jeg er den kanskje som... Kanskje jeg må kontakte en geolog, og så vi kan gå opp der og sjekke. Så kan det stå i historiebøkene at Marcus Scholz var da... fant sammenhengen og connection mellom marmoren og løvstakken. Ja, da kan vi snakke litt om P-dekk. Dette er jo et yndet sted for fiskere. Jeg har selv stått her og fisket. Ble litt motivert av de som jeg så når jeg kjørte langs veien her. Og ville prøve det ut. Men det var jo ikke hverken napp eller tegn til liv. Så men hvor står de, disse fiskere? De, der sto jeg, bak, altså under broen da, på en måte. Broen, eller på siden av broen. P-dekk, ja. Eller gamle, ja, der som nå er... Men det sies jo at det skal være både ørret og laks som går opp til fossen her for å gyte. Så, og det er nok helt sikkert riktig. Men samtidig så tror jeg at det er, etter å ha lest, så skal det være fiskeforbud etter ørret og laks i Nordåsvannet. Ja, ja, sant. Det så vi på at det er... Nå er det ikke lov å fiske ørret og laks her, nei. Nei. Og det står er at det er... Altså at Nestunelven renner ut ved Hopfossen, det er jo denne her da, sant? Og ja. Nedenfor fossen så står ørret og laks på sen sommer og høst. Ja. Og han kommer ikke videre. Nei. Så, men når han er... Og det er klart, da sier det seg selv at da er det en del ørret og laks i Nordåsen, altså. Ja. I og med at han ikke kommer seg videre her. Ja. Men den er jo altså fredet da. Ja. Sånn at ikke går og fisker han. Ja. Folk. Rett og slett. Ja, her må vi komme med en liten oppdatering. Vi burde gått grundigere inn i internett og sett, for det viser seg at dette fiskeforbudet vi snakker om her, det var i 2021. Og hentet fra Bergen kommune sine sider, i 2021 altså, så står det der. På grunn av høye nivåer av lakselus på sjøøret, vil det ikke være lov å fiske etter laks og sjøøret i Nordåsvannet i 2021. Dette er for å verne om de sårbare sjøøretbestandene. Så, sånn var det. Så da er det vel antageligvis lov å fiske det igjen da. Nå, vil jeg tro. Men følg med på kommunens sine sider uansett, så er man jo oppdatert. Akkurat i dag så er det i hvert fall store skilt her med tonus, fysioterapi og trening. Er det her i bygget, og så er det skinnverkstedet, NO, møbeltapetserer, Polygon, som driver med vannskade og brannskade, og på Erle. Ja. Som møbler og interiør. Så her har det jo vært mye liv opp igjennom. Ja, jeg tenker det på sin plass å få litt historie inn her om P-dekk. Så da hentet jeg fra Bergen byleksikon dette. Og det er at P-dekk, det er A.S. Petersen og Dekke, som ble grunnlagt som personlig selskap av Christian Petersen og Johan J. Dekke i 1887. Og de første årene så drev de en tekstilfabrikk i en bygning i Verftsbakken, og det er jo ute ved USF på Nordnes der. Og Petersen, han hadde i 1879 til 1887 stått i ledelsen for Hop Trikotasjefabrikk ved Hopsfossen i Fana, som han hadde grunnlagt sammen med fetteren Jørgen Petersen. Og begge fabrikkene i 1890-årene hadde planer om å utvide virksomheten med nye anlegg i Sverige, så ble resultatet at det ble opprettet et nytt selskap som fikk navnet A.S. Petersen og Dekke, og det ble jo altså senere kalt P-dekk. Og det omfattet fabrikkene i Bergen og på Hop, samt den nye fabrikken i Borås i Sverige altså. Fabrikkanleggene ved Hopsfossen med adresse Vernersholmveien 33, ble etter hvert betydelig utvidet, og produksjonen av trikotasje og kamgarnstoffer krevde på det meste en arbeidsstokk på 350 personer. Ganske stor fabrikk dette også. Men i 1950-årene så satset P-dekk sterkt på eksport, og produksjonen ble utvidet med avdelinger på Møhlenpris i Etne og i Stavanger. Og for å stå sterkere i den internasjonale konkurransen så fusjonerte P-dekk i 1965 med firmaet P. Christensen i Drammen. I et nytt produksjons- og salgsselskap. Det var
Det var mye S-er her. Det heter i hvert fall AS Texal. Men dette gikk over enda allerede året etter, og i 1976 måtte også produksjonen på Hop avvikles. Rest in peace. Men bygget står der altså fremdeles i sin, ja, det er stort, og det har huset litt av hvert opp gjennom årene, og den dag i dag altså, så det er det vi ser på nå. Her nede i første etasje her var det øvingslokalet. Okay. Stort, stilig øvingslokale. Ja, det er jo stilig terrasse. Ja. Så der var Barbie Bones. Det var jo sånn halvkjent, Bergens band. Ja da. Eller halvkjent. Men de var i hvert fall... Duekleiv har de her også. Det har de, og se det du. Kosa seg. Og svære naust, altså. K-Lien, T-Dek og S, ja, det var... Husker det? K-Lien, det var en sånn flyttebureau. Ja, stemmer det. Det er litt artig, for jeg har aldri hatt båt selv. Min far hadde båt en stund, men jeg har aldri vært noe sånn, jeg var aldri med han på tur eller sånn, ikke interessert i det. Men det er jo veldig gøy nå, rett og slett, å bli rodd av deg. Så sitter jeg her sånn adelig bak her og bare, da kan vi bort der og sånn. Men det er jo kjempegøy å se alle disse områdene, sant? Ja, når du ser det fra sjøveien, ja. Ja, som vi har gått og kjørt forbi, løpt forbi, hva det måtte være, og så faktisk ser det på nært hold. Alle disse små skjulte perler som du sier med å ta kajak, må jo være helt fantastisk. Ja, det er helt nydelig. Ikke det at dette også er fantastisk, men... Nei, kajak er en helt... Det er så stille og rolig og veldig ok. Så du er helt på en måte i kontakt med vannet. Ja. Nordåsvannets venner. Det var jo litt der, var ikke det der du leste litt innpå, så... Jo, jeg har vært medlem av den gruppen, om det er et år eller to nå. Jeg har til og med lagt ut et innlegg der. Om hva da? Nei, det var bare et flott bilde jeg tok fra slottet og utover mot sjøen her. Ja. En fin høstdag, tror jeg det var. Ja. Fikk mange likes på det bildet, så det var tydeligvis et poppis-bilde. Men det som er med den gruppen her, jeg synes de er... ufattelig flink til å passe på hverandre, de som er i den gruppen her. Så at det, når det gjelder båter som reker, svaner som ikke har det greit på grunn av råkjøring, svaner som gjerne har frosset fast i isen, de er grådig flinke å passe på hverandre. Jeg elsker den gruppen her. Ja. Det er et kjempesamhold. Glad i vannet sitt. Ja, og den strekker jo seg helt innenfra bukten, sant? Og helt ut i både Kirsetangen og utover mot Strømmebro inn, og har jo sett masse fra Skjoldabukten og sånt. Ja, det er jo, ja. Så de er jo på en måte... Hvor mange medlemmer? Ikke det 3000? Det er over 3000, jeg tror det. Kanskje det var tre. Ja, over tre da i hvert fall. Ja. Nærmere, jeg tror det var nærmere 3,5, og det er ganske mange mennesker, altså. Ja, og det nevnte jo han Bjørn også i sted, at den gruppen der var... Ja, altså vi snakket med Framormor-guttene, At han også synes jo at den... Altså, den har du også vært veldig med på å hjelpe det, altså med det arbeidet de gjør, at de får litt sånn... Ja, at folk vet om det. For det er jo noe, ikke fordi at de skal bli stjerner eller sånn, men det har jo rett og slett noe med at sant, han blir oppkalt av, eller oppringt av arbeidsgiver. Så jeg hører dere driver ute på Marmøyen og sånn, og det er jo kanskje denne gruppen som har absolutt formidlet. Den bensinstasjonen som ligger bak Fana Roklubb, eller det var en bensinstasjon, ja, det er vel forsovet kanskje, eller har de lagt helt ned nå, uansett? Jeg tror det er dekksenter nå. Ja. Der, når det var bensinstasjon der, så var det en artig kar som drev den. Og... Han var ufattelig hyggelig. Ja. Han var alltid koselig og smilte og lo og hadde det trivelig. Husker ikke hva merket, om det var Hydro, Texaco, eller om det var, jeg husker ikke om det var Shell eller hva det var. Men der inne husker jeg i hvert fall at det var alltid hyggelig å gå, det var en ting. Men så hadde de kassetter der. Ja. Og av og til så hadde de på tilbud. Ja. Så jeg husker en gang at jeg hørte rykter om at de hadde alle Phil Collins kassettene på tilbud. Oi. Så da tømte jeg alt jeg hadde av sparebørser, og sikkert andre sine sparebørser. Ja. Og hastet meg ut der og kjøpte alle... Phil Collins-kassettene. Har du det gjerne? Og det husker, nei, dessverre. Men jeg husker det som en veldig... Det var en fin lite øyeblikk i livet. Ja, kult. Å komme hjem med masse nye kassetter og høre de i hel. Men det kommer ikke podcast på tilbud, så... Nei. Dette er gratis til dere, mine venner.
Våre venner. Akkurat det er det. Våre mange venner. Da har vi gått i land på gamle høyene, og her har det tatt seg opp med folk gitt. Akkurat som jeg sa i sted. Når vi kommer tilbake igjen om noen timer, så er yrer det livet, og det gjør det jo nå. Ja, for når vi var på vei ut, så var det 3-4 stykker som var her så vidt. Ja. Mens nå er det jo helt fullt. Hvordan var temperaturen ute nå? Jeg synes det er veldig godt. Ja. Men jeg er veldig glad i kaldt vann utgangspunktet, så jeg skulle gjerne at det skulle være enda litt kaldere. Sånn at, da må du svømme lenger ned, da. Ja, dykke. Ja. Vel, i avveiningen mellom kaldt og varmt. Ja, er du en isbader også, kanskje? Ja, jeg er glad i det. Ja. Okay. Hvor kaldere, hvor bedre nesten. Ja. Det er nesten litt så skuffende her ute nå. Ja, faktisk. Så sånn sett er det jo fint at det er kaldt som regel i Bergen. Sånn, så. Ja, ja. Er dere studenter i Bergen? Vi jobber. Men dere jobber? Jeg er student, ja. Du er? Student. Du er student, ok. Ja. Hvordan fant dere dette stedet her da? Nei, det er jo andre lokalkjente, ja. Vi har familie her som, i Bergen da. Som, ja. Så anbefaler dere dette? Ja. Herlig. Ja. Men nå er dere nødt til å løpe ut til, for vi skal ha det på tape. Skal vi høre lyden av sommer her? Ok, nå må jeg holde meg klar banen da, så jeg står på radio. Ok, god tur. Herlig. Ja, ja. Det var alle tre i vannet. Så bra. Herlig. Jeg føler på noe vi presset ut i. Ja, vi gjorde det. Det var perfekt. Det hadde tatt for lang tid hvis dere ikke hadde oss her stående og se på. Ble vi pushet? Ja, sant? Så bra. Det var ikke så galt, jeg trodde. Nei, det var faktisk veldig bra. Så bra. Anslå hva temperaturen til dem var. Nei, jeg tror sånn 14-15 grader. Ja, hvert fall. Ja, ok. Ja. Jeg synes det var ganske salt, jeg, selv om du sa det ikke skulle være. Nei, det skal ikke være så salt. Det er ganske lite salt her, så, men... Vi er vant med Sognefjorden, så det sikkert det. Ja, nei, da er det. Ja, den er veldig lite salt inn. Ja, ja. Så bra. Nei, det var kjempefint. Deilig. Ja, sittig. Ja, veldig godt. Så bra. Nydelig. Takk skal du ha. Tusen hjertelig takk. Takk skal du ha. Ha det. Og med det så avslutter vi toktet for denne gang. Vi skal nok med sikkerhet ut på igjen, og det blir nok flere episoder om og fra Nordåsvannet, men nå tar vi altså en liten pust i bakken. Og apropos det, nå er det jo sommerferietider her og der, og vi må jo unne oss litt fri vi også. Så noen uker fremover nå så tenker vi at det kommer nye episoder hver 14. dag i stedet for hver uke, som det har vært i det siste. Så vi håper jo du unner oss det, og at du husker å følge med uansett. Og et tips apropos det, er jo å gå inn i podcastavspilleren din og klikke følg, så får du et varsel hver gang det kommer en ny episode. Luddig. Og vi har jo masse spennende på blokken, så vi tør å love deg at det blir minst en like variert og spennende tid fremover. Og vi har jo ikke tenkt å ligge på latsiden, selv om vi skrur ned tempoet litt noen uker fremover nå. Og så kan du huske at du, eller kanskje en du kjenner, eller en du vet om, er hjertelig velkommen til å være med i en episode. Eller gi oss tips til noe vi kan lage episode om. Det kan du sende til post@lokaltfortalt.no, eller skrive til oss på Facebook-siden vår, eller sende en melding i Messenger, eller på Instagram. Det er mange muligheter. Og ønsker du å lese mer om ting vi har snakket om i episoden, så finner du lenker og diverse i episodebeskrivelsen. Det tenker jeg var nok info for denne gang. Så da ønsker vi deg riktig god sommer, og håper du får spist så mye is som du tenker at du fortjener. Og lev vel, og ta vare.